要到啥？哦，然后林小姐的黑松，可是我人。嗨，大家，那是的。To uker siden sist, tror jeg. Det over også to uker siden sist jeg lagde video. Det har vært nødvendig. Jeg har jo hatt en ufrivillig pause, egentlig, fordi at da jeg var på Gol, så redigerte jeg en video. Det den siste videoen som ligger på kanalen. Den redigerte jeg i jula og fikk ut i jula. Men da jeg kom tilbake igjen til Oslo, så kom jeg meg ikke helt ut av den feriemodusen som jeg hadde satt meg i da jeg var på Gol. Og har da ufrivillig hatt en pause. Jeg har ikke hatt motivasjon til å filme den videoen her, og jeg står veldig for at jeg skal drive med YouTube, fordi jeg synes det gøy. Så klart det jobben min, men jeg vil ikke sitte her og være Jeg klar for å lage videoen min, og jeg håper veldig gjerne dere har lyst til å se den, fordi den veldig viktig for meg. Jeg vet også at denne videoen her kan være viktig for dere som ser på. Det jo en grunn til at dere klikket dere inn hit, fordi dere vil høre på hva jeg sier. Men ok. Jeg vil bare først si at dere kommer til å få en liten julaften-vlogg helt i slutten av denne videoen her. Jeg bestemte meg på julaften at jeg ville lage en julaften-vlogg. Rett og slett fordi at det var veldig etterspurt, og dere ville se det. Og jeg har filmet julaften-vlogg helt siden 2015, så jeg tenkte at, vet du hva, det har blitt en tradisjon, whatever. Men når det kommer til middag og så videre, så kjenner jeg at jeg ikke har noen motivasjon for å filme, og jeg ville heller bare sitte der og nyte det selskapet jeg hadde da jeg var der. Denne videoen her skulle jo egentlig komme mye tettere opp mot jul enn hva den har gjort nå. Nå vi jo på nyåret. Happy New Year, og så videre. Det kommer ikke noe New Year's resolution fra meg. Bare sånn, det vet jeg. Jeg kan ikke holde det uansett. Men hvem gjør det? Men så har ikke jeg hatt motivasjon, og derfor så blir det nå. For de som har fulgt meg en stund, trenger ikke ha fulgt meg en stund heller, men for dere som følgere av min kanal, så vet dere at julaften og julen sånn ikke jeg så veldig glad i. Eller sånn juletidene og romjulen og sånn, synes jeg kan være koselig, men julaften har på en måte vært en litt vanskelig periode for meg da, og jeg skal fortelle dere hvorfor. Jeg har jo egentlig aldri likt julaften, og det for de som har sagt før at jeg har ikke hatt noen tradisjoner, jeg har ikke hatt noen spesielle tradisjoner, og jeg har feiret på så utrolig mange forskjellige plasser. Da jeg flyttet til Ingunn og Tor Olav som 15-åring, så feiret jeg jul 2-3 ganger, eller 2-3 årene etter det, hos kjærester. Så fra jeg var 18-ish, så har jeg feiret jul med Ingunn og Tor Olav, og det har vært kjempefint. De siste 3-4 årene så har jeg syntes at det har vært veldig vanskelig, fordi jeg altså i år, jeg 26 år gammel, og jeg feirer fremdeles jul hos fosterforeldrene mine, og jeg har den usikkerheten i meg, at de behandler meg som en del av familien, men jeg vet at hadde de fått valg om å kaste en på hodet ræva ut, så hadde det vært meg. Ikke at de får det valget, men jeg kommer alltid til å stå i siste range rank, fordi at jeg ikke familie av kjøtt og blod. Og selv om de behandler meg som om jeg familie, så føler jeg meg fremdeles ikke helt inne, og det kan være vanskelig å gjøre det som et fosterbarn, fordi jeg flyttet jo ganske sent. Jeg flyttet jo som 15-åring inn i fosterfamilie. Så jeg synes at julen veldig vanskelig, fordi at jeg har enda ikke skaffet meg familie. Jeg har ingen andre å feire. Altså, jeg har jo... Ja, den videoen her blir bare rot. Jeg har ikke planlagt en dritt på hva jeg skal si, så jeg snakker veldig i bølger. Det å føle at man ikke hører til noe sted fryktelig tungt. Jeg har Ingunn og Tor Olav som jeg vet stiller opp for meg med en gang, men de har også et ekte barn, så hvis det skjer noe der, så blir det første pri, og det ikke det at jeg ikke forstår det, men jeg savner å ha den følelsen av at noen setter meg som første pri, og jeg kjenner veldig på det i julen, at jeg føler på en måte at når jeg får julegaver, så ja, vi må jo ha noe til Nelly da, hun kommer jo. Det ikke en vibe denne familien gir meg. Det min usikkerhet som snakker nå. Og jeg tror det spiller så stor rolle den første fosterfamilien jeg bodde i. For dere som ikke har sett influenserne, gjør det. De to siste episodene i sesong 3 mye av meg, og hvor jeg drar på hytta med fosterfaren min og snakker om fortid og fosterhjem jeg bodde i før, og så videre og så videre. De gratis. Jeg kan linke de i infoboksen. Det ja, der får man se meg fra et annet perspektiv da, og jeg anbefaler dere virkelig å se det. Fordi at da jeg bodde i det hjemmet, så ble jeg fortalt at jeg var i veien mye, jeg ble slått der, jeg ble fortalt at de gjerne ville ha flere fosterbarn, men jeg var så mye å handle med, så jeg ødela den sjansen for de. Jeg tror de ordene har ødelagt meg mye mer i ettertid enn det jeg har trodd det har gjort.
Jeg kjenner veldig på det. Jeg synes det er vanskelig å feire jul med pappa, fordi vi har ikke så bra kontakt. Vi har begynt å tekste litt nå, noe som gjør meg glad. Og jeg føler heller ikke at jeg kan feire jul med mamma. Så jeg har på en måte bare Ingunn og Tor Olav, og det er det beste jeg kunne fått å feire jul med. Fordi det er en stor familie, og de bryr seg om meg, de spør hvordan jeg har det. Men allikevel så vet jeg at jeg er den som er minst verdt der. Og det er så dritt, og det tror jeg veldig mange fosterbarn kan føle på også. Jeg vet ikke, jeg kjente bare veldig på det jula, og jeg var der jo en hel uke. Mottar snaps fra venner som er hjemme hos mamma og pappa, og... Jeg skulle så ønske jeg hadde det. Jeg vet at de synes det er kjempehyggelig at jeg er der. Det er overhovedet ikke noe sånt jeg mener. De gjør alt de kan for å få meg til å føle meg hjemme, og jeg føler meg hjemme, men det er liksom, jo eldre jeg blir da, jo mer i veien føler jeg meg. Og jeg vet det at en person, uansett hvor gammel du er, du vil alltid trenge en forelder. Og jeg har ikke det da. Det er veldig tungt i julen, fordi at julen handler så sinnssykt mye om familie, og sitter og ser på Funkygine som forteller om hvor utrolig viktig det er med familie, og at hun aldri hadde klart seg så bra hvis ikke det hadde vært for familien, og det er så mye familiefokus, og jeg synes at det er veldig tøft, og det er derfor jeg sitter her nå, fordi jeg vil vise dere som sitter i samme situasjon som er fosterbarn, eller som skal flytte i fosterhjem, eller som har bodd på barnehjem, eller som har bodd i institusjon, eller whatever, og føler deg så sykt alene. Jeg føler den, jeg vet hvordan det er. Livet føles aldri komplett. Og det er veldig hardt. Og jeg synes det er så vanskelig, fordi jeg fikk tilbudet om å feire jul hos mamma, bare jeg og mamma. Men jeg valgte det bort, fordi at jeg er ikke voksen nok til å kunne finne glede i det. Når jeg vet, eller selvfølgelig finner jeg glede i det, men jeg finner mer glede i å være en del av en stor familie, hvor jeg vet at jeg får masse oppmerksomhet, masse deilig mat, barn, nisse. Og jeg tror det bare er mitt evige hig etter å ha en tradisjon. Jeg har ingen tradisjoner. Jeg føler alle familier har tradisjoner. Men jeg sa jo det faktisk da jeg dro, så det var broren til Ingunn sin hytte vi var på, som dere kommer til å få se litt av. Og da sa jeg til han at jeg er så takknemlig for at jeg får lov til å komme og feire jul, og så sier han, ja, men selvfølgelig. Men for meg så er ikke det en selvfølge for meg. Jeg bare føler meg veldig, veldig heldig for at noen fremdeles vil ha meg i livet sitt som ikke har bedt om det. Ingunn og Tor Olav har jo bedt om det fordi de har valgt å være fosterhjem, men familien deres har ikke bedt om at jeg skal komme år etter år. Og så sier jeg at, ja, neste år så må jeg ha fått barn og mann, liksom. Så jeg kan skape mine egne tradisjoner. Og så sier han liksom, ja, men ta med de da. Dette har jo blitt din tradisjon, og det gjorde så godt når han sa det, for at jeg følte det så genuint at han syntes at det er hyggelig at jeg er der. Dette er hva mobbere kan gjøre med deg, og ord de sier, første fosterfamiliene bodde i, alle disse menneskene som har sagt at jeg ikke har betydd en dritt. Så hvis du er en mobber, det stopper ikke etter ungdomsskolen, det sitter i mye lenger, så jeg er forsiktig med det du sier. Men det har gjort meg usikker, og jeg har mistet mye selvsikkerhet fra mennesker jeg absolutt ikke skal miste selvsikkerhet fra. Ingunn og Tor Olav er det beste som kunne ha skjedd meg. Som jeg sier influenserne, så har de reddet livet mitt. Og jeg vet at de er bare en telefon unna, at jeg kan ringe når som helst. Men det er bare den helvetes følelsen at jeg føler meg i veien, og jeg vet at den følelsen hadde jeg ikke hatt om jeg hadde feiret jul med kjøtt og blod, da. Så... ja, det var min, jeg vet ikke helt hva det her var. Jeg bare kjente at jeg følte for å dele det med dere. Det er sikkert masse jeg har glemt som jeg har planlagt å si. Det er bare noen dager, dere. Det er lenge til neste jul. Jeg vet hvor hardt det suger. Og til dere som har foreldre å feire med, dere er så heldige. Da jeg lagde videoen om at julen irriterer meg, den lagde jeg fordi at jeg ville minimalisere denne enorme kjærligheten rundt julaften. Jeg ville ikke hype opp julaften, fordi jeg vet at det er så mange som hater julaften. Og jeg blir så irritert, fordi jeg har fått så mye tilbakemeldinger på den videoen, at jeg må være takknemlig for at jeg har penger, jeg må være takknemlig for at jeg har et juletre. Du må være glad, det er mennesker som deg som gjør at folk hater julen. Så man skal bare rose disse menneskene som sitter foran en peis og har et hvitt juletre og er drithappy i sin 12 000 kroners kjole og har det fantastisk med 12 familiemedlemmer rundt bordet, liksom. Er det sånn man skal fremstille julen, hvis man ikke har det sånn? Til dere så sier jeg, fuck you.
ikke til dere med familier, men til dere som sier at jeg drar ned julestemningen. For det første så vet dere hva dere får når det kommer til en video hvor det står «Julen irriterer meg», så ikke se på den videoen da, hvis du er så utrolig lettkrenka. Den videoen er ment til mennesker som meg. Jeg lager ting som jeg ville sett, fordi det blir genuint og folk tror på det jeg sier. Jeg er en ekstrem kanal, kan være, men takk for at dere ville høre på meg. Jeg kommer til å legge inn klipp fra julaften-vloggen, og så håper jeg dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så får dere kose dere med vloggen. Mwah! Love you! Bla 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 bla. God jul! I dag så er det julaften, og jeg befinner meg på hytta til broren til Ingunn, som jeg har vært på de siste 3 årene. Jeg har fått meg mitt eget rom, eller han har renovert garasjen til et soverom. Altså, det er flat screen TV, det er seng, ovn, eller peis, ovn, it's everything. Så her så skal jeg få lov til å bo de 2 neste dagene. Klokka er 10:55, og jeg vil ikke noe annet enn å løpe inn på do, og så er det 3 minutter til vaskepott. Vi kom opp i går, sent i går kveld. Da hadde vi vært hos foreldrene til Torola og spist litt mat. Så dro vi opp hit, så i dag er liksom den dagen vi er her hele dagen. Og jeg er supergira. Jeg er gira på askepott. Jeg er gira på julemat, frokost. Ok, let's go! Barnevernet som mener at dette her er abusive. Nå så er det årlig midt på tunet her hvor julenissen kommer. Jo, det er koselig. Julenissen kommer på sånn sledegreie med 4-hjuling, og det er veldig hyggelig. Så det er fett masse småkids oppi der. Det er så gøy, for det er så harrig julenisse. Men dere vil kanskje ha noe jeg har oppi her, eller? Det ble et skjørt og en topp. Jeg hadde egentlig planer om å ha på meg en sånn kjolegreie. Jeg får den på, men jeg får den nesten faen ikke av igjen. Jeg orker ikke det i dag, så det blir svart. Jeg dreit meg ut som faen da, fordi at når jeg kom til Gol så prøvde jeg en jumpsuit som ikke passet. Så jeg bare sånn, ok, da har jeg ikke klart å ha på meg på julaften. Ja, det er bra. Så jeg handlet på Fretex, og jeg fant så mye greier på Fretex. Jeg skal definitivt begynne å handle på Fretex mer. Den toppen her er så fin. Kostet 40 kroner. Bare tok meg masse fra Fretex. Ja, nå skal jeg ta noen bilder til Instagram og si god jul!